Ja. Hei, jeg heter Terje Kolbotn og er den røde ordførerkandidaten i Kraft- og industrisamfunnet Odda i Hardanger. Ved forrige valg fikk vi over 16% oppslutning og er det nest største partiet i kommunestyret. Vi vil være hovedutfordreren til Arbeiderpartiet, som har styrt Odda alt for lenge i over 50 år. Nå trengs det mer enn noen gang radikal nytenking, handlekraft og mobilisering av innbyggerne for å sikre lokalsykehus og den offentlige velferden, for å sikre nok og rimelig kraft til industrien. Og ikke minst så trengs det en ny giv for å skape et mangfold av arbeidsplasser og aktiviteter på smelteverkstomta som har ligget brakk det femte året. Og i folkeavstemmingen den 10. september om Odda som UNESCO-by, så sier RV i motsetning til Arbeiderpartiet et rungende ja til Odda som et verdensarvminne basert på den stolte og rike industrihistorien vår gjennom 100 år.